Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, og velkommen tilbake til serien min Nina Syrom. I dag er vi kommet frem igjen til dagen hvor jeg gir dere tipsene for gaveåret 2023 for juni. Gaveåret 2023 det er et prosjekt jeg satte i gang i januar, hvor hensikten er at hvis vi syr en gave i måneden, så er vi i mål til jul, og kanskje også med flere gaver i løpet av året. Jeg ser to fordeler med det. For det første så slipper vi det der stresset i desember, hvor vi plutselig kommer på at nå må vi lage ferdig alt vi trenger. Og det andre er at jeg tror faktisk at ved å gjøre det på denne måten, så blir det litt mer gunstig økonomisk år, fordi at vi har litt bedre tid til å tenke og planlegge og bruke kanskje litt mer av det vi har. Uansett nå så skal jeg gi deg et par tips for juni. Og jeg er sikker på at når vi kommer nå i sommermånedene, så er det for deg, som det er for meg, at det er strengt tatt ikke så veldig mye sytid som er prioritert. Det er utetid, og da er ikke det så lett. Ja, du kan ta med symaskinen ut, og jeg har gjort det mange ganger, men det er på en måte ikke det som står høyest på listen over aktiviteter. Så jeg har egentlig tenkt å begrense tipsene, men jeg synes fremdeles det er ganske bra tips. Det første jeg har tenkt å tipse om, det er et mønster jeg har laget som heter putepledd. Du må se bildet. Det er altså at du har et pledd, hva som helst slags pledd egentlig. Og jeg har jo brukt veldig mye sånne billige fleecepledd som vi har hatt overalt ut og på hytten. Men sant, når de skal brette sammen, det blir gjerne bare liggende i hauger her og der. Jeg har laget et mønster på hvordan du syr på en ekstra lomme, som gjør at du kan brette pleddet til en pute. Og det er skikkelig ok, for da blir det ryddig og struktur. Og akkurat hva du gjør med den lommen, om du vil dekorere den eller kjøre den ensfarget, det er jo helt opp til deg. Her er masse muligheter. Dette er også en kjempefin gave til alle som trenger et pledd. Altså båt, campingbil, campingvogn. De fleste er jo kanskje på en konsert eller noe som skulle hatt med seg et eller annet til å sitte på, eller til å ha med et pledd sånn på sommeren hvis det er, i hvert fall her i Larvik så er det jo populære utekonserter i Bøkeskogen. Da er det lurt å ha med noe som kan varme litt grann. Det er altså tips nummer 1, det er altså putepledd. Det neste tipset mitt, det er kanskje mer til deg selv, kanskje til noen andre. Jeg har nemlig laget et mønster på noe jeg har kalt juksebukse. Det er rett og slett mønster på en tights, vil jeg kalle det. Og jeg har kalt det juksebukse på grunn av måten den er sydd sammen på, så er jeg veldig enkel. Det er jeg må få lov til å si at det er en kjempeflott bukse, fordi at jeg har fått den altså testsydd i absolutt alle størrelser, fra 32 til 60, og da snakker vi altså at det største hoftemålet som jeg har laget mønster for, det er 144 cm, så dette er ganske størrelsesinkluderende. Og det som var gøy, det var jo at den så bra på i alle størrelser. Så det er kjempegøy. Og den kan jeg anbefale, den kommer jo i lang, full bukse, og så kommer den en sånn midt på leggen type, og den midt på leggen typen har jeg også laget en sånn strikk i siden, så du kan velge å ha en sånn liten sånn snurping i siden på den hvis du vil. Og hvorfor tipser jeg om dette i juni? Det er jo 3 ting. For det første er dette noe som er lett å sy i gave, så lenge du har hoftemålet til den som skal ha det. Hofte- eller livmålet, det finner du i mønsteret, til den som skal ha det. Fordi at jeg føler meg så trygg på at størrelsene passer, så lenge du velger ut fra mål. Så det er første. Det andre er at den er jo helt topp å ha under korte kjoler og tunika nå i sommer. Men det tredje som jeg faktisk skal gjøre til meg selv, det er at jeg så det at når vi var på hytten i vinter, så har jeg rett og slett for lite ulltøy. Og dette her har jeg har sydd ullbukse til meg selv før, altså stillongs rett og slett, av juksebuksemønster, og det er en kjempegod stillongs. Og nå er vi i juni, det betyr at mange butikker selger ut litt billigere ullstoffer, så du har faktisk muligheten til å sy en billigere ullstillongs hvis du trenger det til vinteren. Juksebukse kommer for øvrig også i alle størrelser fra 80, og da mener jeg 80 i barn, som er sånn størrelse, vet ikke, halvannet år, noe sånt. Det kommer i alle størrelser opp derfra, og så helt opp som sagt til voksendame. Og så
siste tipset nå, det det at det sikkert flere enn meg som liker å strikke, og gjerne at den utetiden hvor vi sitter ute, da strikketøy med. Jeg har laget en film som jeg har kalt origami garnpose, og det altså så enkelt. Du på en måte syr et kvadrat, vrangsyr et kvadrat, og så bretter du inn hjørner og setter på en anorakksnor, og så har du garnnøste oppi der. Og det en helt suveren måte å beskytte garnnøstene på så ikke de blir skittende. Men det jo en annen ting, for hvis du har katt eller andre dyr, eller til og med små barn, så blir det ikke disse store garnflokene, fordi at garnnøstet ligger ganske godt beskyttet inni der. Og du kan bruke dem på vanlige garnnøster også, hvis du bare flater de litt sammen og så trekker opp fra midten. Men ofte så kjøper jeg garn som jeg spoler opp til sånne runde garnkaker. Den filmen jo selvfølgelig helt gratis, så den også finner du i link under her på YouTube. Det var tipsene jeg hadde for juni, gaveåret 2023. Og så skal jeg bare si, for hvis du av de som følger gaveåret 2023 og ikke har fått det med deg, at jeg har startet også en serie nå som heter Verdens beste sybok, så vil jeg absolutt anbefale deg å ta en titt. Og egentlig også, så vil jeg faktisk spørre om du kan anbefale den til noen du kjenner som har lyst til å lære å sy. For dette blir jo et gratis nybegynner sykurs som kommer til å gå over lang tid, hvor hensikten da at du faktisk lager din helt egen sybok. Og det så gøy å se det mange som i gang allerede, så ta og følg med på den også. Da ønsker jeg deg en riktig god juni, men det kommer prosjekter hver søndag, så det bare å fortsette å følge med. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg. Og så ses vi neste søndag til nye prosjekter. Ha det bra!